Idag är en förfärlig dag. Nej då, men det är dritstyggt väder som vanligt. Klockan är 2 och jag är utanför kärsen till Milla sitt hus. Milla är trög som fan som alltid. Har du ridat? Nej. Mat. Jag har inte spist frukost. Hoppas vi får någon mat att inte bara en kaffe. Vilken dag är det? Idag, vilken dag är det? Idag det är beställa det samma som de får en dagen. Jag hoppas vi får något digg. Jag är rädd för han bara sitter där och bara. Kom jag beställa det samma som han får. Jag hatar att beställa och så ska du tillägg beställa något light. Är alltså det vi ska va? Hvis ikke dere har skjønt det enda är att vi ska beställa. Vi ska beställa det samma som de får han. So it just like a mystery box for me babe. Jag är kresen så hoppas på kyllingburger till dig då. Nej, fiskeburger menar. Du, da må vi smake på det vi får. Ja. Så det vi ska är att finna en drive-thru i detta helvete av ett Vestfold. Jag vet om en, jag vet om två. Så här. Men jag gleder mig till frukost. Jag är jävligt glad att jag ska till USA nästa vecka. Så får du se ut som att det blir en fint vei i Norge på en stund. Nej, jag är glad att jag ska vara i Norge. Alla vänner här. Men da snakkes vi når vi har kommet oss til åstedet. Over og ut. Åh, jævlig da. Jeg blir livredd nå. Det er noen foran hvertfall. Ja, vi må jo bare ta det. Nei, det var lite han skulle ha. Det var kjempelite. Ja, den rygger ut da. Nei. Nei. Hva kan du sjekke? Hei, kan jeg bestille det samme som han foran bestilte? Hva sa du? Kan jeg bestille det samme som han foran meg bestilte? Ja. Ok, takk. Det er bare mange som er din. Ja, det går bra. Takk. Vi må faktisk et annet sted, for det her takler jeg ikke, ass. Nå drar vi til Larvik da etter her. Jeg drar ikke det samme av fyren. Kjør rundt igjen. Jeg skal ha samme som han foran. En mango smoothie. Åh, den smaker så lekk. Men hvem er det som kjører en drive-thru for å bare bestille en smoothie? Det gikk akkurat sånn som jeg ikke håpte på. Ja, selv altså, jeg håper jo at vi fikk masse mat. Ja, men da, når vi skal til Larvik eller noe, da ser vi hvor mange som sitter baki. Så håper vi på noe bra. Hvorfor er det sånt der ute? Ja, men han så litt ut som om han var i rushen, så jeg tenkte sånn, faen, han skal hjem fra jobb, eller han skal tilbake fra et møte eller noe. Så han hadde dårlig tid, tenkte jeg. Han besitter lenge! Faen! Nå ble jeg klein. Du blir klein. Hei. Hei. Det var ikke så mye som du trodde. Nei, det var ikke det. Søren. Takk. Nei, takk. Det går bra. Takk. Ha det. Ha det. Hvis jeg hadde, så står du fortsatt med luka som jeg hadde. Takk. Hei. Smaka. Den er litt sånn sukker, hvis du skjønner. Ja. Men det smaker et eller annet. Det smaker... Det smaker mango. Sex on the beach. Nei, asj. I'm out of here, bitch. Han fikk faen meg to brus, som hadde vært perfekt. Ja, men neste gang så tar vi en taktikk, ok? Fordi når vi drar nå til neste, så venter vi til en bil som vi ser det flere enn en person i, ok? Og da tenker vi sånn, shit, masse mat, så stopper vi og så har vi en skikkelig mukbang! Word! Word, ok? Ja. Ja, nå har vi kommet oss til Burger King drive-thru et eller annet sted i Sandefjord. På vei til Larvik. Og vi venter på at noen skal kjøre inn. Det så ikke så veldig befolksomt ut der. Så egentlig litt dævt ut, men det vi leiter etter er en svær bil. Eller bare en bil med mange folk. Så er det bare å vente her. Jeg blir nervøs, ja. Jeg har litt lyst på liksom hva som helst. Smake på noe nytt. Det her er en fin måte å prøve noe nytt på. Ja, det er weird. Hvis det bare hadde kommet folk litt, da. Ja, her er det jo litt annet enn det der på markeren, da. Vi har et fuckingsbytte. Litt foran oss. En mann. En mann og et barn. Åh, det kom igjen. Åh, jeg gleder meg nå. Jeg håper det er noe bra. Jeg håper ikke jeg har to kaffer, for da blir jeg skuffet over den kiden. Let me get that fucking burger money.
Oi, de bruker lang tid. Hei, kan jeg bestille det samme som de foran bestilte? Kan jeg bestille det samme som de foran meg bestilte? Ja, det var det hele. Det var alt. Da har vi kanskje råd til neste gang. Takk. Jeg sa det ikke. Jeg sa det ikke. Jeg holdt meg på øret her i tilfellet. Jeg bare, ja. Ja, er du dum eller? Jeg har aldri en veldig kikk. Jeg tror jeg gleder meg så mye. Hei. Det er en høvlig kort som skal ha deg. Takk. Vet du hva? Nå har jeg fått maten med. Hun, jenta som serverte, holdt jeg på. Så jeg ville ikke bli filmet, så jeg bare vrenger på stemmen hennes, tror jeg. Sånn at ingen skjønner hvem der. Men det vi fikk først er en eller annen milkshake og... Spytter et jæsa over. Ja, det er god. Oi, den går over! Ja, så da har vi to drikker, hvertfall. Og så sa hun at det er nok til to personer oppe her, så hun visste at det her var på YouTube, for hun har sett på det selv. Så det er tydeligvis så har det kommet til Norge nå ordentlig, ja. Men her har vi maten. Skal vi se da. Vi har... Kan du ta? Takk. Vi har chips. Så har vi en cheeseburger, og to crispy chicken. Nå kan du ta crispy. Skal ikke du ha fries? Jo, men hold det opp sånn at vi får tømme den hele her. Foran trynet ditt, er du dum eller? Foran trynet ditt, er du dum eller? Let's try this shit out. Deler litt på alt da. Ja. Får du spist noe når du sitter sånn her? Ja. Jeg må smake på den her. Jeg gjør det, fordi jeg kan ikke drikke. Det er jo Oreo-greier, tror jeg. Ja, den var god. Da driter jeg på meg. Er det sylt og gult på den? Faen, nå er det lite strøm. Ja, det er plain! Nei, den her ser crispy chicken ut. Jeg har aldri spist den fra Burger King før. Og det er mannen i plain cheeseburger. Er den god? Mhm. Kan jeg smake? Smaker liksom som en nugget i en burger. Jeg tipper på at pappaen skulle ha de to her, og så skulle han gutten ha den cheeseburgeren din. Mhm. Er den god? Ja. Jeg vil si det her var veldig kaja. Mhm. Veldig. Ja, for den beste frokosten jeg har fått, hvertfall. Savnet litt ketchup i den her, ja. Nei, jeg har også savnet litt ketchup. Ja, alt er plain. Ja, hva faen? Det var litt bommert, da. Mhm. Den var skikkelig god, den colaen der, altså. Mhm. Jeg tror det var disk, eller er det vanlig cola? Ja, tror du den? Ja. Vi fikk ikke mer ketchup engang. Men de bestilte uten ketchup og uten ketchup. Hva faen? Hvem gjør sånt? Og cheeseburger plain. Hvem bestiller en burger uten ketchup? Ja. Med bare kyllingfilet og så bittelitt ost. Åh, det er bacon på nå, ja, greit. Ja, det smakte litt rart. Det er litt tørt. Ja. Oi, der har vi en Burger King. Faen, han har 2 kroner med seg ved siden. Det var veldig godt. Du er sånn pepperdame også, du. Mhm. Nå er det så mye bedre. Veldig ketchup! Ketchup! I fucking love ketchup! I gotta tell you something. Ketchup is good for me. Ketchup is not my family. Det er den beste videoen jeg har laget, tror jeg. Ja, vi må gjøre det her. Samtidig som at det gjorde vondt inni meg. Neste gang vi skal til Oslo, må vi ta hele runden bort til Oslo. Å, herregud. Oh my god. Like, what the fuck? Noen familier. Det er sånn plain familie. Ja, jeg er plain familie egentlig. Jeg er, men ikke resten av familien. Hun er alltid kanskje mor og datter, far og sønn, eller far og datter. Ja, du skjønner. Hun er helt like som betyr sånn plain. Men ja, da håper jeg hvertfall at dere likte denne videoen. Og hvis dere likte den, så gi den en tommel opp, så kanskje vi gjør det igjen. Jeg fikk skikkelig hjertebank, så dere vet jo at jeg er dritredd for sånne sosiale ting hvor jeg ikke kjenner folk. Det er helt... Nei, det skjer ikke. Så nå utfordrer jeg meg selv, så jeg håper faen meg det trykker like, fordi det gjorde jeg. Ha det! Ha det! Since I'm alive.